Ordskiftet etter 22. juli har jo forandret seg over tid, og vi ser noen helt klare vendinger i det ordskiftet. God ettermiddag og velkommen til en ekstra nyhetssending fra NRK Nyheter i forbindelse med at det har gått av en bombeeksplosjon i Oslo sentrum for en halv time siden. Hvis vi ser tilbake helt på de første, altså de første dagene, den første kaotiske, uoversiktlige tida, så ser vi hvordan man i nyhetene prøver å sette sammen biter til et hele. Nå begynner de. Ja, vi skal nå prøve å gi dere en kort oversikt og et resumé over det vi vet om denne hendelsen. Og så ser vi Stoltenberg sine taler helt tidlig, som helt klart peker retning og som skaper en sterk fortelling, en sterk narrativ, altså om vi-et og om hvordan vi møter denne situasjonen som et nasjonalt vi. I dag stanser vi tiden for å minnes de døde. Vi gjør det som en nasjon. Sammen mistet vi det umistelige. Noe av det som var spesielt med 22. juli var jo at bearbeidelsen, historieskrivingen, begynte med en gang. Det betyr jo at man prøvde å finne svarene med en gang, enten man var mediedebattant eller man var kunstner. Sånn at det er også viktig for oss som forskere å kunne gå tilbake og se hva ble sagt den første uka. Hvem trodde man var gjerningsmannen? Om det er Al-Qaida eller hvilken gruppering som står bak, og hva som er omstendighetene rundt, er det alt for tidlig å si. Hvordan så man på dette etter ett år? Hvordan tenker man om det når det går 5 år? Og hva tenker man om det når det går 10 år? Når vi ser på det nå, så ser vi jo det at det har skjedd mye i den perioden. Og at vi tenker ganske annerledes om hva det var som rammet oss da og nå. Og at for eksempel denne tanken om at Norge er et så veldig enhetlig samfunn, det ser vi i dag at det bildet vi hadde den første tida kanskje ikke er helt riktig. Et viktig omdreiningspunkt i fortellingen om 22. juli, det har vi i 2018. Da har det gått lengre tid, og rettssak og alt sammen ligger langt tilbake. Noe av det som skjer i 2018, altså det er knyttet til en Facebook-post som postes av daværende justisminister Sylvi Listhaug. Som blir oppfattet som en provokasjon og som et spill med fiendebildene som ble mobilisert av gjerningsmannen og som hører til fortellingen om 22. juli. Altså det oppfattes som et brudd. Også i etterkant så ser vi at det kommer fram andre fortellinger, nye fortellinger, og de som selv var på Utøya, de begynner å fortelle om det de har opplevd på andre måter. Det skjer noen ting, og det kommer flere og flere fortellinger, og det kommer andre fortellinger som nyanserer det store vi-et. Vi har noen helt betydningsfulle hendelser i samtida som også gjør noen ting med fortellingen om 22. juli. Og da tenker jeg på angrepet på Al-Noor-moskeen i 2019. Og Black Lives Matter-bevegelsen for eksempel. Altså det er ting som skjer i samtida som er med og lader 22. juli-fortellingen og belyser den på andre måter, og som gjør at vi håndterer den på andre måter enn før. Det som skjer, det er jo at vi får en mer konfliktfull fortelling, delvis også en mer polarisert fortelling, men også en fortelling der flere aktører tar ordet og sier «jeg». Altså ikke bare vi, men de sier jeg, altså herifra, altså fra mitt synspunkt så ser det sånn ut. Min erfaring er at, sånn at det blir på en måte et mer komplekst og konfliktfullt narrativ. Så jeg tenker som fagperson at det er viktig å kunne gå tilbake og se hvordan vi har kommet dit hvor vi er nå. Og det å kunne gå tilbake altså til arkivene og gå tilbake til de her opptakene og bildene og sammenligne rett og slett, hvor var vi da? Og hvor er vi hen nå, og hvor vil vi gå videre herifra. Og at det er, altså det er noen felles byggesteiner og referansepunkter i det her som vi bør forholde oss til som individer og som samfunn og som fagfolk.